disiplin. Så tenkte jeg at avslutningen på den viktorianske serien, det måtte jo være en skriftestol og en synsbekjennelse. Så jeg bygde opp den her skriftestolen av trepinner av forskjellig slag. Jeg tok inspirasjon fra en skriftestol I Belgia som jeg så en bitteliten kirke. Så har jeg bygget en hemmelig skuff der oppe som kan trekkes ut, og det trenger ikke si så mye hva som der oppe, men det noen har altså gjemt unna en trist hemmelighet, og alt gikk veldig galt. Den helgen som avbildet I det vinduet, hun tatt inspirasjon fra en belgisk helgen også, som het Sankt Gjertrud av Nivelle. Og hun var blant annet da patron altså for mennesker som har en morbid redsel for mus og rotter. Hun var alltid avbildet da med mus på den her stokken sin, så man kan se hvis man studerer det her tre mus som klatrer. Og det vinduet det har jeg brukt I resin for å få den glasseffekten. Og så fikk jeg laget den der sølvramma. Det har jo med lodding og sånne ting å gjøre som jeg ikke kan, så da gikk jeg til en smykkekunstner. Jeg synes det var en god utnyttelse av et syskrin.